det er jo en ekstremt variert studie, hvor du lærer alt fra mekanikk og maskindesign til elektronikk og databehandling og programmering, da. Alt som egentlig kunne inngå i en produksjon av en robot eller automatiserte maskiner. Ja, på mekatronikk så lærer vi jo egentlig da både teorien rundt disiplinene vi har, og i tillegg til det så har vi også en praktisk innføring i fagene. Så det er en god kombinert praktisk og teoretisk utdanning. Vi lærer sykt mye forskjellig, og vi lærer alt fra å designe maskiner, designe kraner og materialkonstruksjoner, til å lære om avansert programmering og styring av systemer og maskiner i et miljø. Programmering og 3D-CAD er jo to ting jeg synes er veldig spennende. Med 3D-CAD så kan du på en måte forsvinne inn i på en måte designprosessen av mekaniske komponenter, det er når du setter sammen et helt sted fra bunnen av. Og så innenfor programmering, der er det sånn, det er så uendelige muligheter for hva du kan få til med det. Enten om du har lyst til å designe et system, eller om du har lyst til å lage et spill i seg selv. Det er opp til deg, så det er veldig kjekt. Drømmen hadde vært for å jobbe med å utvikle roboter eller automatiserte maskiner som kan løse spesifikke utfordringer. Om det er å gå på månen eller Mars, eller om det er å hjelpe til helsesektoren, eller det er litt det samme, men det å få utvikle løsningene, det er jeg veldig lyst til å jobbe med. Nå som jeg har tatt en bachelor i mekatronikk, så har jeg jo da lyst til å jobbe videre med noe innenfor kanskje sånn data eller IKT, ettersom det er et aspekt av utdanningen som jeg synes var veldig kjekk. Jeg valgte å studere mekatronikk fordi at jeg har en bakgrunn innenfor industrien som CNC-operatør. Når jeg da fant mekatronikk, så jeg at dette her var jo da veldig ideelt for meg, for det var en kombinasjon av det praktiske og det teoretiske. Mekatronikklinja på UiA er kjempepraktisk, og du får masse praktisk erfaring med hvordan du skal bruke den teorien du lærer. Det satt i sammenheng med at det er tett på industrien, og gode kontakter gjør at du er veldig godt forberedt for arbeidslivet og jobbene etterpå.